Da har vi kommet til oppgave 2.12, som handler om fundamentalsetninger for algebra. Ikke aritmetikk, men algebra. Vi så nettopp at har vi et heltall, så kan vi dele opp i faktorer som vi kaller primtalsfaktorer. Det var fundamentalsetninger for aritmetikk. Clouet er jo det at man kan beskrive et tall ved hjelp av dets byggesteiner, nemlig primtallene. Det samme handler om fundamentalsetninger for algebra, men i stedet for et heltall så snakker vi om et polynom, og vi har da polynomfaktoriseringer. Så et polynom, helt generelt, kan skrives sånn som dette. A, n, x opphøyd i nt, pluss a n minus 1, x opphøyd i n minus 1, pluss a i ente, x opphøyd i ente da, pluss a 0. Så dette er et polynom. Og det er n-tegradspolynom. Ja, da antar vi at a n ikke er lik 0 da. Et sånt polynom, hvis du skulle ha tegnet opp et sånt polynom, for det kan vi jo alltid gjøre, ikke sant? Så er det sånn at et sånt polynom vil se sånn som det her ut. Kan det da, dette her er jo et generelt polynom av en relativ høy grad, men den kan da krysse x-aksen et visst antall ganger. Og det viser seg at disse nullpunktene her er også byggeklossene i et polynom på lik linje med at primtallene er byggeklossene i et heltall. For da sier vi gjerne, da finnes nullpunkter og da kaller vi dem gjerne for C1, C2, til Cn da, for vi har oppgitt i nt, slik at må bare se hva har vi kalt det denne polynomen. Tre, to, en. Slik at, ja, først så vil jeg kalle den der for y da, slik at y kan nå skrives som an gange x minus c1 da, gange x minus c2, gange opp til x minus cn. Og dette kalles fundamentalsetninger for algebra. Jeg må påpeke en ting, er at disse nullpunktene her kan være komplekse. Komplekse tall er ikke pensum for vårt fag, men vi skal vite hvordan vi skal håndtere det. Så vi skal ikke regne ut noe med komplekse tall, men vi skal vise hvordan man håndterer komplekse tall. Da har vi lagd 4 oppgaver her, som skal prøve å vise hvordan dere skal løse disse oppgavene her. Og egentlig så handler det om å finne nullpunkt. Så vi skal finne nullpunkt, så vi skal i prinsippet løse ligningen her. Men noen oppgaver kan vi komme unna ved å bare gjøre såkalt faktorisering. Så legg merke til at byggesteinene er jo da disse faktorene her. Det kaller vi gjerne for faktorer. Og det kalles faktorisering.
Så hvis vi nå ser på dette uttrykket her, så er jo da an er jo da lik 3 i dette tilfellet her, altså n lik 3. Og an må jo da være lik 2. Så vi tar 2 utenfor. Og da har vi x i tredje minus en halv x i annen, ok? Sant? Når vi skal gange inn 2 nå, så får vi 2x i tredje, men 2 ganger en halv, det blir x i annen selv. Så det blir riktig. Men nå ser vi det at vi kan trekke ut x i annen her, vi, og det kalles å faktorisere. Trekke ut en faktor. Så vi kan skrive 2x i annen her nå. Da får vi x minus en halv x. Minus en halv bare, beklager. Sånn. Alright. Begynner vi å nærme oss? Ja, det gjør vi. For hvilke nullpunkter har denne funksjonen her? Ja, nå er det lett å se hvilke nullpunkter den har. Den har 0, repetert 2 ganger, og så har den en halv. Og det er også en viktig kommentar her, er at disse C-ene her, altså nullpunktene, de kan være repetert. Så C-en kan være lik C2, for eksempel. Så her kan vi skrive nå 2 x minus 0, for det er jo bare x. X minus 0, som er også bare x, så dette her er jo egentlig bare x i annen. X minus en halv, som er primtalsfaktorisering, nei, som er faktorisering av polynomet. Så C1 er lik 0, C2 er lik 0, og C3 er lik en halv. Så dette her er faktoriseringen. Jeg godtar også det svaret der. Det er godkjent. Hvis vi nå ser på den oppgaven her, så ser vi det at løsningen av den ligningen her, det er kvadratrot av b. Hvis vi setter kvadratrot av b inn her nå, så blir det kvadratrot av b i annen, som er b, og dermed 0. Men det er også minus kvadratrot av b, sant? For tar vi noe minus opp i annen, så blir det positivt. Så her kan vi skrive x minus kvadratrot av b, for det er det ene nullpunktet, og så er det x pluss kvadratrot av b, for det andre nullpunktet. Og dette her er nå da på den faktoren her. An er lik 1, C1 er lik minus B, pluss B mener jeg, og C2 er lik minus B. Husk at når det står pluss der, så er nullpunktet minus. For vi har ved konvensjon alltid minus inni disse faktorene. Så hvis det plutselig står pluss der, så står det egentlig x minus minus kvadratet av b. Så dette her er på en måte c1, og den her er c2. Fordi at vi krever minus i faktoriseringen. Så skal vi komme til en sånn andregradsligning. Her må vi da prøve å finne nullpunktene, sant? For da har vi nullpunktene, så kan vi skrive ut faktoriseringen. Men hvordan finner vi nullpunktene her da? ABC. Kvadratisk ligning, altså andregradsligning, det er ABC-formelen. Så her må vi bruke ABC-formelen for å finne ABC. Så skriver vi bare x er lik. Og da må vi identifisere A, B og D da. Det kan vi skrive her først. Det skal vi alltid gjøre. A, B og C. A er lik 2. B er lik 6. Og C er lik 3. Og det gir at x er lik
minus 6, for det er minus b, pluss minus kvadratroten av 6 i a-en, minus 4 ganger a, som er 2, ganger 3. Og så skal jeg dele på 2 ganger a, som er 2. Så her bruker jeg ABC-formelen. Må jeg fortsette å regne litt. Det blir minus 6 pluss minus. Hva for noe? 6 i a-en er 36. Minus 4 ganger 2, som er 8, ganger 3, som er 24. Så det er 36 minus 24. Det er 12. Og 2 ganger 2 er 4. Men 12 er det samme som 4 ganger 3. Ikke sant? Og nå kan jeg bruke kvadratrotsregel her og trekke ut 4-tallet. Så vi får nå minus 6 pluss minus. Så kvadratrot av 4, det er 2, så det er 2 utenfor. Og så sitter jeg igjen med kvadratrot av 3, deler på 4. Sånn. Her igjen, så kan jeg dele på 2 opp og nede, for å få korte brøken til sin laveste representasjon. Så deler på 2 opp og nede, da får vi 4 delt på 2, det er 2. Minus 6 delt på 2, det er minus 3. Pluss minus 2 delt på 2 er bare 1, så det blir igjen kvadratrot av 3. Så faktoriseringen blir på følgende form. Så vi har da at C1 da, for eksempel, er lik minus 3 pluss minus kvadratrot av 3. Nei, C1 minus 2, og C2 er lik minus 3 pluss kvadratrot av 3 delt på 2. Så primtall, så faktoriseringen blir da 2 kvadrat, parentes, 2-tallet der, sant, er an, så den skal alltid være først. Så man kan skrive 2. Så blir det x minus c1 minus, men minus minus, det blir pluss, så det blir pluss 3 pluss kvadratrot av 3 delt på 2. Og så er det x minus c2, sett inn c2 her. Da blir det minus 3 pluss kvadratrot av 3 delt på 2. Så dette er da faktoriseringen av det polynomet der. Siste oppgave er en litt snedig oppgave. Det står 2x i fjerde ganger a i fjerde minus b i fjerde lik 0. Og her må vi da bruke konvensjonen implicit, at det er kun x som er en variabel. Så vi skal faktorisere med hensyn på x i fjerde. Da tar vi den her. Det trengs ut av 0 der da. Det er polynomet. Så hvordan skal vi gjøre dette? Jo, vi skriver sånn her, lik. Og nå må vi trekke ut konstanten her slik at vi får an først her. Det gjør vi på følgende måte. Vi tar 2 ganger a i fjerde som er konstant. Så 2 a i fjerde. Da sitter vi igjen med x i fjerde sånn, sant? Men da må vi samtidig dele på 2a i fjerde her. Sånn. Nå kan vi bruke k
Konjugatsetninga, tenk at det står x i fjerde, er da egentlig x i annen, minus alt dette her i annen. Så her kan vi skrive 2a i fjerde, x i annen, minus kvadratrot av dette her da, det er b i annen, kvadratrot av 2a i annen, pluss x i annen, pluss b i annen, kvadratrot av 2a i annen. Sånn. Så hvis dere ganger den med den nå, så får dere b i fjerde delt på 2a i fjerde. Så ganger vi den med den, så får vi x i fjerde. Kryssledet gjør at det forsvinner, så dette er konjugatsetninga. Nå kan vi faktorisere den her igjen, for dette her er på ny. Kan vi bruke konjugatsetninga på nytt her, så får vi 2a i fjerde, x da, minus, og nå må vi ta kvadratrota det der igjen. Så nå blir det kvadratrota av kvadratrota. Det er fjerde kvadratrota. Så da får vi b. Kvadratrota av b i annen er b. Så får vi fjerde kvadratrota av 2. Så får vi kvadratrota av a i annen, som er a. Og så er det pluss b fjerde kvadratrota av 2, det skal stå pluss der, ganger a, sånn. Så da har vi brukt konjugatsetninga to ganger. Mens den setninga her, nei, mens det leddet her, kan vi ikke gjøre noe med. Og det er fordi at det er, den er alltid positiv, den er alltid positiv, så vi har ikke noe nullpunkt der. Så da er vi i prinsippet inne i den verden at vi har komplekse røtter her. Vi har jo et fjerdegrads polynom, så vi skal egentlig ha fire slike C-a. Så vi har C1 er her. C2 er det tallet der. Og C3 og C4 er to komplekse røtter i det uttrykket der. Så dette er da svar på oppgave 4.